Velkommen til Herland-rapporten, professor Kjell Tveter. Du er spesialist i urologi og kirurgi, og du har de senere årene skrevet noen meget spennende bøker hvor du har gått helt ut av boksen. Og det er slike mennesker vi er veldig fascinert av her på Herland-rapporten, å høre om mennesker som går ut av boksen og tenker nye tanker. Og du er en av forkjemperne i Norge for dette med intelligent design. Altså at det er umulig, mener du, at alt er blitt til av intet, og at det ikke står en skaperkraft bak. Kan du fortelle oss litt om dette? Ja, jeg tror at våre barn og våre barnebarn, når de er på skolen, så lærer de at livet, det har blitt til av seg selv. Altså, vi vet at universet har en begynnelse, og ergo må jo også livet ha en begynnelse. Og man har forsket på livets opprinnelse i hvert fall i 60 år nå, kanskje 65 år. Jeg tror man har brukt milliarder av dollar på det. Og man har ikke klart å lage liv i laboratoriet. Og liv, man har hatt mange ulike tilnærminger, da, vi kan si startsteder for sin forskning. Og i dag så tror jeg det at de føler at de har testet alle muligheter og på en måte ikke har flere muligheter igjen. Jeg har kommet bort i et navn på en professor som er ved Rice University i USA, som heter James Tour. Han er nærmest også blitt forelsket i, fordi han driver med proteinkjemi. Så han lager ting fra scratch, som han sier. Han går ikke altså bort i en forretning og kjøper noe stoff, noen substrater, men han lager tingene helt fra scratch. Og noe av det som er spennende med han har til og med han jobber på nanonivå. Og en millimeter inneholder jo 1 million nanometer. Så på nanonivå så er du i mikrokosmos da. Og han har til og med laget en nanobil med 4 hjul. Og den første modellen han laget, så gikk hjula 1,9 omdreininger på minuttet. Og nå går det millioner i sekundet. Så jeg håper å si, så han har vært gjennom mange ledd da. Og han er veldig klar på livets opprinnelse. Han sier at livet, du skal ha proteiner, du skal ha karbohydrater, og du skal ha nukleinsyrer, og du skal ha fett, lipider. Og ingen av de substansene, sier han, kunne bli til, da bruker vi et ord, prebiotiske jord, altså før livet fantes. De kunne ikke bli til noen av disse substansene før livet fantes. Og da kommer du ikke utenom da, en intelligent kraft som klarte å lage disse substansene. Jeg så et program på norsk TV, det kan da være et par år siden eller noe sånt. Da var det 2 digre forskningsskip. Ja, det var i hvert fall på noen få tusen tonn. Og et av de skipene hadde en kjempe borretårn, for de skulle bore ned på havbunnen der hvor det kom noen varme, altså noen steder kom det sånne varme strømmer, og det er, man trodde at det begunstiger livet da. Men problemet er at disse substansene som jeg nevnte her, de kan ikke bli til i vann.
For det er noe som heter hydrolyse, så de substansene vil løses opp, så det er helt umulig at liv kan bli til i vann. Men det vi lærer er jo at livet har startet i vann og krabba opp på land etter hvert. Så Thur sier at det er helt umulig at disse substansene... Og han kan dette, da, for dette er jobben hans. Og for et par år siden så hadde han vel 650 vitenskapelige artikler, så han er stor, da. Og for de som eventuelt vil se på han, han har flere foredrag på YouTube, han ligger der og har artikler som... Ja, i hvert fall akademikere kan lese, så vi blir kjent med han. For den, jeg håper å si, den rådende teori er jo egentlig at ja, molekyler har smeltet sammen og gitt opprinnelse til noe større, og til slutt har det da blitt liv, men... Det enkleste, denne Thur som jeg siterer da, han sier at det enkleste liv, det første liv, måtte i hvert fall ha 256 proteinkodende gener. Og det betyr altså at det for i hele tatt at noe kunne bli til, så måtte det være masse informasjon der. Så... vi kommer ikke utenom betydningen av informasjon, altså det er informasjon som er det primære. Hvis man går ut på gata og så spør hva kommer alt fra, så vil man kanskje få svar at det kommer fra grunnstoffer, eller kommer fra atomer eller noe sånt, men ingen grunnstoffer kan komme, ingenting av dette kan komme hvis ikke vi har informasjon. Så, og nå er det til og med fysikere som også sier at, at informasjon er det basale, da. Så livets opprinnelse har naturvitenskapen ingen forklaring på, men de har forsket i årevis, altså. Og noe av det som på en måte er litt spennende, da har man... ulike grupper da, som bruker ulike tilnærminger til det å få liv i laboratoriet. Og når de omtaler forskningen til sine kolleger, så kan de være ganske harde i språket. Da. Så det er ingen enighet om hvordan man skal klare å lage liv i laboratoriet, og Thur han sier at det er umulig. Så det... Det er det synet jeg personlig også har. Da. For nå har de hatt altså over 60 år på seg med masse midler. Flotteste utstyr og de skarpeste hjerner. Og... Det kan vel kanskje også være, vi har snakket om dette i et tidligere program, nettopp dette at det er en utfordring at når vi snakker om skapelsen, The Big Bang, disse tidlige former, så var det jo, for å si det litt sleivete, ingen av oss som var der. Og det er veldig vanskelig å skulle bevise det ene eller det andre, slik at man ender opp med en situasjon hvor evolusjonsteoretikere bare blir teoretikere, hvor man da har en sterk tro på, altså noen har en sterk tro på, og man tror på antagelsen av den ikke bevisbare hypotesen av at alt oppsto av intet og utviklet seg fra art til art, mens andre anser dette som en umulighet, slik at det blir en trosretning å være evolusjonistforkjemper. Ja, personlig så føler jeg at det nåværende synet på evolusjon, det er mer en ideologi enn vitenskap, men den ikles en vitenskapelig språkdrakt og presenteres som vitenskap, men
Det finnes altså ingen vitenskap som kan bekrefte at liv har oppstått av seg selv. Det er en umulighet, og det neste da, det er hvordan kan liv ha utviklet seg, hvis vi tror at livet er veldig gammelt, og startet enkelt og har vokst og utviklet seg, så kan du si at det er veldig nærliggende å tro på det som heter evolusjon da. Fordi hvis, altså for en ateist, så må evolusjonslæren være sann. Ja, og det er nok noe av problemet også, fordi den naturalistisk vitenskap utelukker en metafysisk virkelighet da. Altså naturalistisk vitenskap utelukker at det er intelligent årsaker i naturen, for der er det bare naturalistiske årsaksmekanismer, og det er tilfeldighet og så lovmessighet på grunn av naturlover. Så evolusjon som sådan, vi var så vidt innom det tidligere program, at for å lage noe nytt, så må du ha ny informasjon. Og det naturalister sier da, det er at den nye informasjonen, den skyldes da mutasjoner, for de har på en måte ikke noe annet å komme med. Men mutasjoner, jeg kan nevne for eksempel, jeg spurte en biolog om bevis på makroevolusjon, og så fikk jeg svar at ja, det var valen. Kan du se på valen? Og så satt jeg meg til å lese om valens evolusjon og utvikling. Og det jeg da finner er at valen, hvis den skulle bli til fra et annet landdyr, så er det så mange mutasjoner som skal til, og disse mutasjonene kalles koordinerte, det vil si at de samarbeider. Altså, du må ha så og så mange mutasjoner som jobber sammen for å endre hjertet og ja, alt sammen. Men da kommer det inn på en ting som heter ventetid, altså tiden for at antall slike koordinerte mutasjoner skal være tilstrekkelig mange, og den tiden er så lang at det er ikke mulig. Og hvis vi eventuelt skal nevne menneskets utvikling, så er det en genetiker, John Sanford, som sier at vi kan ikke stamme fra aper, selv om vi har 18 milliarder år til rådighet, så sier han at den tiden strekker ikke til for det antall mutasjoner som er nødvendig for å gjøre en ape om til menneske. Så men vil du ikke si, for dette er, nå er vi jo ved et springende punkt, akkurat ved evolusjonslæren, akkurat her i forhold til mikro, ikke sant, utvikling, som handler om variasjoner innenfor en art, men det har man jo selvsagt da kunnet vise til, giraffer av høyere eller mindre, ikke fullt så høye halser, alt etter hvor de bor og forskjellig sånn, eller forskjellige mønstre på kroppen og sånn, men at når det gjelder makroevolusjon, altså endringen fra en art til en annen, har man heller ikke kunnet bevise, det snakker blant annet Michael Behe om. Ja. Og det er jo en stor utfordring, for hvis man da skal fortsette med den tegningen som vi ser i alle biologibøker, og jeg bare nevner navn, for det er interessant for kanskje de som ser på også kunne følge opp disse forskerne, for det er en annen forsker som heter Michael Cremo, som også har snakket om dette, at denne biologitegningen vi alle husker fra biologitimen, hvor vi ser da en apokatt, og så litt mindre apokatt, og så høyere, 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 og til slutt så har vi nest siste en neandertaler, og så har vi da homo sapiens, så dette bildet står i alle, i hvert fall, det har jo bare vært brukt og brukt og brukt. Og hvor han da sier at det er jo for lengst, så er det jo blitt bevist, dette er Michael Cremo som snakker om at det er blitt bevist at neandertalerne levde på samme tid som menneskene.
Det er en ting, så de kan ikke ha vært nest siste ledder, for de levde på samme tid. Og ting nummer to, man har jo funnet menneskeknokler, altså homo sapiens, millioner av år tilbake i tid. Så det motbeviser også denne tanken om at det har utviklet seg fra det ene til det andre, og dette vet forskeren i dag. Men han sier at det er på grunn av paradigme som ligger i forskningsverdenen, og det populære synet som i dag finnes, så er man klar over at den biologitegningen er helt feil, men man skifter den ikke ut, for da vil jo mange som har gjort doktorgrader på dette, ledende forskere i dag, vil jo da fremstå ikke fullt så smarte som det de har sagt, og alle deres harde tanker om at dette var en utvikling, vil jo da bli stilt spørsmålstegn ved, så han sier at det er en mafia, som holder all type forskning som dokumenterer denne type ting bare bort, slik at vi ikke skal få ny informasjon, fordi det truer makteliten som sitter innenfor evolusjonsforskningen. Ja, det er noen som sier det at et paradigmeskifte det kommer når tilstrekkelig mange begravelser har funnet sted. Altså når talsmennene, de store talsmennene for et bestemt syn, når de blir borte, så kommer det en ny generasjon som kan ha andre tanker. Men det som, når du snakker så tydelig som du gjør nå, så føler jeg at det bekrefter at det på en måte er en kamp her om sjelene, en kamp om hva vi skal mene og tro. Altså en ja, kan bruke ordet åndskamp, fordi det er nemlig to syn som står mot hverandre, og det er et ateistisk syn som står mot et teistisk syn, og det ateistiske synet, det, altså naturvitenskap er jo definert som ateistisk, altså det heter jo naturalisme. Materialisme er på en måte litt av det samme, og de aksepterer ikke at det finnes en overnaturlig kraft da, eller en overnaturlig virkelighet. Og hvis man våger å stå frem, for eksempel i Norge, og snakke om noe overnaturlig, så dummer man seg jo på en måte ut, fordi det betraktes bare som, jeg har på å si, myter og overtro. Så det overnaturlige, en overnaturlig virkelighet, den finnes ikke. Og du utsetter deg selv for stor fare ved å mene det da. Men vi snakket i et tidligere program om universets opprinnelse, at det var en kraft som var der før naturen ble skapt. Altså, naturen ble jo skapt i Big Bang. Men for at naturen skulle bli skapt, så måtte det være noe før, som vi kan, noe overnaturlig da, som var utenfor naturen. Men jeg synes også det er pussy i dette, altså, at det skal være så ekstremt sterke elitistiske krefter, vil jeg si, både innenfor vitenskapen og tenkningen i forhold til evolusjon, som jo fortsatt er en teori. Altså, det skal være så sterke, forutbestemte tanker på hva vi må tenke og mene, også fordi at når du ser på undersøkelser om europæeres og amerikaneres og hva det skal være i Vestens religiøsitet, ja. ISSB 2008 for eksempel, det er en en av de største brede internasjonale undersøkelser som fant at til og med et land som Norge, hvor vi jo blir peppret fra morgen til kveld om at Gud ikke finnes, og de som tror på Gud er bare dumme og alt sånt. Her er over 70% av den norske befolkningen tror at det finnes en Gud, og 84% av den norske befolkningen er knyttet til et trossamfunn. Og nå med de muslimske mengdene som kommer inn til landet vårt, så styrkes jo troen som aldri før. Med moskéen i Oslo, det er jo hundrevis som ligger utenfor og ber, for det er jo helt stappfulle moskéer. Det er ingen der som har tenkt å slutte å tro på Gud, har man jo definitivt ikke inntrykk av.
Og ser du på Europa generelt, så jo over 75% i henhold til ledende, ja, blant annet Encyclopedia Britannica, som da kristne, altså som sier at Jesus Kristus sto opp fra de døde, og du har hele det katolske beltet i sør, omtrent samme antal i Amerika, så sier det samme. Så jeg føler også at det en slags elite på mange nivåer i samfunnet vårt, og den ateistiske eliten, eller den eliten som har så voldsomt behov for å vise, si til oss andre at vi så veldig toskete bestandig. Altså, hvem har satt dem der da, når det så brede lag av befolkningen, som faktisk ser ut på naturen og helt overbevist om at det intelligent design i naturen. Dette skapt av noen, det alt for vakkert. Det alt for fintunet til å være skapt av tilfelligheter. Men ingen av oss som tilhører befolkningen respekteres tydeligvis da. Enda vi over 70% i hele Europa. Jeg synes det en veldig arroganse og en veldig mangel på undring. Kan man ikke det minste si at ja, kanskje du har rett. Skal vi ta debatten? Skal vi snakke om dette? Så spennende, tenk om det hadde vært noe som var overnaturlig i verden. Tenk så fantastisk spennende og interessant det hadde gjort tilværelsen hvis det åndelige dimensjonen faktisk fantes. Jeg kan jo mest om USA, da, om dette da, for der publiseres det og artikler og skrives bøker, og de har egne nettsider og slik. Og det som tydelig jo at i USA så finnes en maktelite, og det vel riktig å si at det en ateistisk maktelite. Det til og med skrevet en egen bok som heter Slaughter of the Dissidents, som gir beskrivelser av mennesker med navn og hva de har stått for og hvordan de har blitt forfulgt. Fordi hvis du har en stilling i USA hvor du underviser, hvis du jobber på et universitet eller høyskole, og du på en måte kritisk til konsensus eller kritisk til det rådende syn, og du gir uttrykk for det offentlig, så betyr det at du egentlig har skrevet din egen oppsigelse, altså. Og sånn har det nok ikke vært i Norge, men jeg har vel en følelse at det fort kan bli sånn, fordi jeg er jo, ut fra de erfaringene jeg har gjort, så tror jeg ikke det lett å stå fram på høyt akademisk nivå og si at du kristen eller tror på Gud. Altså. Og det som har skjedd i USA, vi nordmenn har jo alltid sett på USA som veldig kristent. Også det som har foregått der borte under radaren, som man egentlig kanskje ikke har vært klar over, det at college og universitetene de ble ateistiske, mens samfunnet ellers var, jeg håper å si, var kristent da. Og nå, når er det så mange yngre mennesker da, som har sin bakgrunn fra disse ateistiske lærestedene, at det heter seg nå at amerikansk ungdom nå mister troen i hopetall. Det har aldri vært så mange unge i USA som har forlatt troen som i våre dager nå. Og man mener at dette er da på en måte forklaringen. Men det innebærer jo en veldig illiberal holdning, for det er jo det som nettopp har vært et kjennetegn ved noe av den vestlige frihetstenkningen, er jo det at vi skal ha respekt for forskjellige meninger. Ja. Men så ser vi jo i dag at selv om vi fortsetter å snakke om ja, vi har demokrati, og ja, vi har de store friheter, så ser vi egentlig at de såkalte liberale holdningene i sterkere og sterkere grad inneholder en totalitær og regressiv, altså ikke progressiv, men regressiv tenkning, hvor man krever at alle skal tenke som oss, og den som tror på Gud er altså da idioten i samfunnet.
som bør fjernes, og den type tenkning, som jo du på skremmende vis beskriver også fra USA, er jo nettopp den type samfunn som vi kjenner fra historien, som leder til de største katastrofer. Så at vi forlater våre frihetsverdier, vår respekt for forskjellighet, vår respekt for menneskers rett til å ha ulik tro, også at ateister skal få lov å ha sin tro, for de har jo også, i henhold til religionshistoriske definisjoner, kan jo også ateisme defineres som en religion, nemlig troen på ingenting, eller troen på at det er absolutt ingen mening eller ingenting over oss. Så sånn at det kan også defineres som en religiøs tro, men at det skulle være en, vi skulle ha pluralistiske samfunn hvor det var respekt for forskjellighet, men dette ser vi altså en sterk innsnevring av. Men nettopp derfor er jeg veldig takknemlig for at du, Kjell Tveter, professor, spesialist i urologi og kirurgi, og nå også forfatter på dine eldre dager, at du tok deg tid til å komme hit til Herland-rapporten og snakke om kritiske tanker om evolusjonsteorien og intelligent design. Takk for at du kom. Tusen takk. Det var hyggelig.